sikre på et oppløp her. Han tar mange andre på den måten, men han har verdens beste sving bak seg. Ja, og så Bolsjunov en av de aller fremste, men han ustø ut av svingen. Mens Klæbo ser stødig ut. Skal vi tro at Klæbo smetter forbi på stadion og ut av den 180-graders svingen? Det den, og så det sprintbakken opp, og så det ned mot oppløpet, ja, og så han forbi her. Akkurat som vi forventet, han stenger litt døra for Bolsjunov i denne 180-graderen, og da kan han velge korridor inn i den siste motbakken. Tør han å vente til oppløpet, hvor han ikke vet helt hvordan forfatningen er, Klæbo, eller går han opp her? Nå kommer både Klæbo, Klyve og Bolsjunov rykker kanskje samtidig her, og hva raskest? Inn i den siste motbakken. Skal han prøve å ta ham på akselerasjonen rundt svingen, slik Riber gjorde. Klæbo venter litt, og så slår han opp. Ja, nå går han. Ja, da. Nå tester han Bolsjunov og får to meter, men ikke mer. Men over toppen, det blir mer. Det blir mer. Han har taket på Bolsjunov. Blir det nok? Ja, det skal vi kunne holde. Det ser sånn ut. Bolsjunov klarer ikke å tyne det der. Hvis han ikke har litt bedre glid og treffer bedre på linjevalget, så skal Norge ta dette her. 10-15 meter, så man kjører disse to svingene som han aldri har kjørt svingen før. Klæbo inn på oppløpet. Ja, da, han har det. Han har det i sin hule, Johannes Østfold Klæbo, nok en gang. Ja,